Sånn er det et bra til som i hvert fall skal bruke mye, men vi skal få sett litt særligere utover det. Det to stekere som nærmer seg 80 nå. Du snart 80 år gamle Kjell Åge Kristiansen har håndballen betydd mye gjennom livet. Jeg selv, og så har jeg trent Storhamar pikelag på 70-tallet. Han har selv opplevd kontrasten til dagens fasiliteter i Boligpartner Arena. Altså når jeg spilte om det, så var det på grusbane og asfalt i Elverum. Første kampen jeg var med, jeg spilte på Hamkamp den gangen. Da spilte mot Elverum og gressbane. Elverum var raske gutter, bløt gressbane. Og vi slo den, skåret 8 mål i min første kamp. Skjevhent. Hva synes du om den nye hallen her da? Den helt perfekt. Nå det bare om å gjøre å bli kjent her. Og hvis vi får det publikum fremmøte som nå, da blir det jo helt topp alt sammen. Men om man har noen favorittspiller? De favoritter alle. Blia, hyggelig og innsatsvillig. Samtlige. Jeg vil ikke fremheve noen spesielt. På spørsmål om opprykk? Det går rett opp. Det ikke spørsmål heller. Og nå blir det trukket fjerde runde på mandag. Da synes jeg synd på det laget som skal møte Storhamar. Og frivillighet har ingen alder? Vi har sagt at jeg skal holde på til 80, men det kommer til å fortsette likevel, tror jeg. For ikke det blir noe stopp da. Så lenge du har gleden og... Man blir ikke gammel i dette gamet her.